Vepsevåde, det er veps, tror jeg. Vepsevåde? Det er vel ganske lite. Ganske lite, ja. Vepsevåde. Skal vi se hva det andre her er, da? Hva er det for noe? Ser du ut, Lasse? Se her, lille. Se her. Skal vi se, bie. Hva er det? Se, se på kjennet min. Det er stor bie. To bie. Ja, to bie. To bie. Se. Det er noe med en mur, tror jeg. Se. Se på den. Se. Se, æsj, lille. Sitta, vad vill du ha för dig att sitta? Hansen är tajt. Ja. Blink då. Sätt dig på. Sätt. Vad är det ni brukar? Det är pia. Mm-hmm. Där. Den är pia också. Jag borde den. Vad är den? Jag blir dig. Jag blir dig. Ja. Då jag blir dig. Du är färdig. Är det färdig? Ja. Är det bia den här humla? Humla. Norges humle. Humla. Då är det dig. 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 Tack, tack. Nei. Takk. Hei. Kan du si hei? Hei. Si hei, sånn. Sebastian. Nå, nå. Er det noe? Jeg spiser ikke mus! Er det spiser du mus, ja? Ja! Hvor er det muset der? Jeg spiser! Hvor? Kan du vise mamma? Hvor? Jeg spiser der! Jeg spiser! Jeg spiser! Hvor er bjørn da? Kan du stå der? Hvor er det bjørn? Der. Det var den, ja. Deis. Gå opp og legg den inn. Er den? Ja. Legg må her, sånn. Og så fungerer det der. Ja, zoom er veldig zoom. Hvor er det bia? Der. Der er det bia. Kom nå. Ja, mamma. Han som heter Iser igjen. Kom an.
Good job. Come on, good job.